Jeg heter Jørgen Skavlan, jeg allmennlege. Jeg faktisk også skeptiker, og jeg stolt av det. Ved siden av det så har jeg skylapper, og det trenger jeg. Vi nordmenn i European Social Studies fra 2010 kåret i Europas mest godtroende eller naive befolkning. Vi en befolkning som benytter oss av 150 alternative retninger. Mange av de retningene eksisterer ikke utenfor Norges grenser. Vi har statsråder som fjernhiler, og vi har stortingsrepresentanter som ganner. Vi bruker antioksidanter og vitaminer over en lav sko, og allikevel så føler vi oss syke. Hva det med oss som tror at homeopati skal kurere sykdom? Hva det med oss som tror på kvantemedisinens mysterier? Som tror at krystaller skal kunne gjøre deg frisk, som tror på sjamaner, som tror på det overnaturlige og de evinnelige energibanene. Hva dette? Det naivitet? Det ønske om noe bedre? Eller ligger det faktisk nok så kynisk kommersialisme bak mye av det? I en hastig tidsalder hvor medisinen faktisk gjør kolossale fremskritt, en tid hvor vi har altså kartlagt det menneskelige genom, og du kan se levende bilder fra Mars, så dette også en tid hvor vi ekstremt søkende. En tid hvor etterrettelighet og vitenskapelighet synes å tape terreng mot det obskure og det uetterrettelige. Valget selvfølgelig ditt, og jeg har ingen motforestilling mot at vi alle skal få velge våre terapier eller terapeuter, som fra en terapiens à la carte-meny. Det jeg har motforestillingen mot når du åpenbart blir lurt, og når du til og med åpenbart blir lurt av mennesker som burde, eller kanskje til og med vet, bedre. Det det som provoserer meg. Les mer på ingenlikerogblilurt.no.